Jeg har tatt inn Nora Ingebrigtsen. Nei, gjorde du det? Ja. Jeg sa jeg skulle ta inn Nora Nei! Ingebrigtsen. Jeg trodde du tok inn... Jo. Tok du Jørgensen? Nei, jeg misforstod. Tok du Jørgensen? Jeg tok Jørgensen. What? Jeg synes vi havnet på det samme. Åh, shit. Det da blir det drama. Ja. Yes. Fri... Yes, amen. Da er vi klare med vår andre episode. Jeg merker jeg kjenner det litt i hjertepumpa, for nå er spillet ute. Det stemmer, Dagfinn. Ventetiden er endelig over, som du har skrevet her nede. Jeg gleder meg sinnssykt til å komme i gang, og ikke minst begynne å drodde litt med eget lag. Ja, og når du sier skrive her nede, så er det ikke alle som henger helt med, fordi den sendingen her, den går... både ut til YouTube, men også som podcast, så vi skal være flinke å fortelle hva vi gjør på skjermen, fordi vi skal ha spillet oppe, og vi skal sette og lage vårt første utkast. Det gjør vi sammen, så det blir på en måte podcastens første utkast. Så håper jeg ikke at vi ender helt likt om tre uker når serien starter, men jeg tenker det greit å drodde litt og bare prøve å se om vi blir enige om et eller annet. Ja, noe bra, tror jeg vi blir enige om, men om vi blir helt enige, tror jeg neppe Dagfinn. Nei, de 3-4 første spillerne er kanskje greit, og så stopper det kanskje opp litt. Det blir spennende å se, og ja, hvis du hører på det her og har lyst til å se det på YouTube, så er det jo da to kapteiner også på YouTube, og på Twitter. Så det er bare å bare gå inn der og titte på, og så skal vi være flinke med å... fortelle hva vi gjør. La oss bare fyre opp spillsiden. Men den har vi her oppe. Her har vi, nå ser jeg litt i siden der, for det har den oppe på en annen skjerm her. Her har vi rett og slett 100 millioner tilgjengelig. Vi har vi har et lag vi må fylle av med. Og er det noe spesielt du tenker på når sånn først, fordi vi, bare for å si det, vi har ikke snakket noe om hvordan laget vårt skal se ut. Så det her blir som om vi skulle bare ringt hverandre egentlig, og sagt, ja, la oss bli enige med å lage et bare første utkast. Fordi vi har egentlig ikke snakket om det, vi har jobbet med prising og innhold og alt mulig annet. Så, ja, jeg vet ikke hvor vi kommer til å ende her, Amin. Nei, dette her er en jomfru-samtale mellom oss, vi har ikke pratet noe om dette her, og... Jeg kjenner bare en deilig følelse av å se den der grønne matta med ingen valgte spillere. Det er 100 millioner i bank. Hele verden er full av muligheter. Det føles egentlig litt som om å være sånn 7-8 år igjen. Du har hele livet foran deg. Og du har fortsatt ikke plumpet ennå, så... Nei, jeg tenker at jeg burde stå for keepervalget. Hva synes du om det? Ja, sånn som jeg holdt på i fjor. Så er jo det en idé. Jeg synes vi skal starte med liksom de plassene vi føler oss mest. Eller liksom bare si den spilleren du føler deg sikker på at du kommer til å ha, og så hvis jeg er enig, så kjører vi inn den spilleren. Og så kan du, ja, okay, du bare starte, da, egentlig. Ja, men da er det jo greit å bare starte rimelig safe. Der jeg tror vi kommer mest sannsynlig til å bli enige. Det er første jeg som slår meg, Joakim Soltvedt. Da er vi på Brann. Joakim Soltvedt, 7,0. Hornan bekreftet etter forrige treningskamp at han er på straffer, så hvis han bommer så kan det at han mister det, men han er på straffer akkurat nå, frem til han bommer. Han har satt to stykker nå på veldig kort tid. Ja, han er på 3 mål totalt så langt i preseason. Det er sterkt, ja. Toppskårer på Brann, ja, altså. Så han, jeg er enig, og jeg tenker, som man ser på skjermen her nå, så er det 2-3-tall i den kommende kamper. Og det er rett og slett fordi vi skal ikke gå alt for mye inn på det, men jeg tenkte vi kunne se på de første tre rundene, at vi snakker litt om det, fordi det har litt å si når vi skal prøve å legge en plan fra starten, er jo at i Elitserien Fantasy så er det nesten hvert år en sånn tidlig dobbeltrunde, og gjerne med de gode lagene, fordi de flytter noen kamper rundt kvalifisering til Europa. Det blir flyttet til tidligere sesongen, sånn at de skal kunne ha best mulig sjanse til å ta seg videre der. Og det er jo at man må ta litt hensyn til det. Så her er terminlista, og måten jeg har laget terminlista på,
det at det som mørkegrønt, det det jeg vurderer som at de har 65% eller mer sjanse for å vinne den kampen. Og da vice versa med mørkerød. Og så det lysegrønn, det da 50%, ja, mellom 50 og 65% sjanse for å vinne kampen. Og da vice versa med oransje, og så det de som litt sånn jevnt-ish, de gul. Så det den måten jeg lager sånn liste på, så vi må huske å fortelle hva vi ser her, Amin, men det vi legger merke til runde tre. Og der det fire lag som har to kamper. Og det Brann. De spiller først borte mot Viking, og så hjemme mot HamKam. Og så har du Molde, med en veldig fin dobbel, hjemme mot Kristiansund, og hjemme mot Odd. Så har du da HamKam borte mot Rosenborg, borte mot Brann, og Odd hjemme mot Sandefjord, borte mot Molde. Hva tenker du når du ser det her, Amin? Jeg tenker jo at Molde åpenbart har et helt nydelig program. Det tre ganske grønne og en lysegrønn, og den på Briskeby, så nei, det kunne ikke vært en bedre terminliste, spesielt med tanke på fancy og dobbel, og gå litt, grave litt egentlig i Molde-skåla. Ja, jeg synes også det veldig spennende, og de to første rundene for Molde, det hjemme mot Strømsgodset og borte mot HamKam, så det egentlig ganske fine kamper, men det altså to lag som gjerne forsvarer seg i en femmer bak og kan forsvare seg dypt, så blir det målshow liksom fra Molde der. Det jo ikke en kamp sånn umiddelbart, så tenker Gullbrandsen sånn som han har holdt på Europa, så det de bakromsløpene som ja, veldig, veldig bra. Det kampet her som du tenker vi må komme oss på de liksom angrepsspillerne til Molde, eller det større verdi å gå for clean sheets? Det det som interessant med fancy. Man kan jo gå begge veier. Det jo mulig å gå tungt inn, i hvert fall, ja, med tanke på den dobberen, og gå både Haugen og Fredrik Gullbrandsen. Og så handler det jo litt for Molde å få dem en tidlig scoring, eller ja, sånn rundt, tenk å være sånn supertidlig, kanskje etter 30-35, så må både Gods og HamKam åpne seg opp litt etter hvert, og ta litt mer risiko, og det passer jo perfekt for en spiller som Fredrik Gullbrandsen, for fra start av disse matchene, så blir det ikke samme utgangspunkt som man har i Europa, da Molde ofte ligger lavt, det komfortabel med å la motstanderen ha ball, og så gå på de dødelige overgangene, der de knallsterke. Ja. Ok, så det jeg tenkte bare ta først, vi skal inn på, altså det fortsatt en stund til seriestart, vi skal gå inn på ordentlig litt sånn hvordan man kan planlegge strategisk, hvilke alternativer som i runde tre av chips og den type ting. Så det her liksom første utkast, men vi må ta noen ting som greit å ta, sånn, som påvirker liksom hva vi setter opp antageligvis, vil jeg tro, i første utkast. Det jo at runde tre såpass fin da, med Brann og Molde dobbelt, at her må man bruke en chip. Og da det jo enten rik onkel, og da kan man jo sette det laget man vil, og ikke tenke på runde tre. Man kan fylle på med, altså ser man at starter Eikrem, så kan du kjøre Eikrem, Gullbrandsen og Haugen for eksempel, eller Kåsa, eller et eller annet. Du kan kjøre alle de dyre, du kan kjøre Brann, du kan kjøre Finne, du kan kjøre de kantene som i form, pluss, eller en kant og Soltvedt. Det en mulighet, og så kan du da har du råd til å ha glimtspillere på laget, så det jo en fordel. En annen mulighet spissrush, og da må du ha en plan om å ha et bra spissrush-lag i runde tre. Det absolutt en mulighet. Og så har du to kapteiner, og da kan du rett og slett bare kjøre et bra lag, og så har du jo da, ikke for å spoile noe, men i hodet mitt så det jo liksom Finne og Gullbrandsen som ganske sånn opplagt da. Eventuelt så måtte man doble fra Molde på en to kapteiner, fordi at de har litt finere kamper enn det Brann har, men ja, Finne og Gullbrandsen ville jeg satt som 1 og 2 i den runden der. Så det de tre på en måte mulighetene. Har du tenkt noe på sånn umiddelbart? Vi tar jo ikke noe avgjørelse nå på hva man ender opp med, men hva tenker du, Amin? Jeg gnagsår ofte jeg har i løpet av en sesong jo når jeg skal få fyrt av spiserørs-chippet. For den krever planlegging. Og de tidligere sesongene så har jo det vært livsfarlig med tanke på Pellegrino. Du måtte jo treffe et spissrush samtidig som han ikke hadde all for god match den helgen, for han alene kunne jo ødelegge et spissrush, men det problemet slipper vi heldigvis i år, selv om
jeg for min del tjente jo en del poeng på å ha Pelle, fordi jeg kjørte jo slavisk han hele tiden, egentlig. En plan jeg har lært av han, og lyktes med det. Men når det er sagt, jeg følger veldig på Bård Finne og Gulbrandsen. Og så er det jo målpål, han har jo dobbelt i denne runden også. Pål Kirkevåg altså, har tatt en straffe i preseason. Tre mål så langt, så han har kommet ordentlig godt i gang. Så en spissers med de tre på topp er ikke utenkelig her. Interessant. Jeg liker, sånn umiddelbart så er det også det jeg heller mot. Det er litt det med Bodø/Glimt at de er borte mot Lillestrøm i runde tre. Skulle gjerne hatt, liksom, hadde de hatt hjemme mot Kristiansund, så er det ganske tungt å ikke ha en eller helst to offensive derfra. For da kan du jo tape mye på. Og da er jo en rik onkel på en måte større oppside ved at man kan liksom få på alle de eksplosive Glimt-spillerne i tillegg til Brann og Molde, og så kan man bare blåse litt og kjøre en HamKam med Lodd, keeper og Espen Rudel eller et eller annet sånt, og så er du i boks. Da har du et kjempebra lag. Men jeg heller nok foreløpig mot spisser og selv, og så får vi se litt hvordan formen er på de gutta inn mot seriestart. Det kan jo endre seg. Finne kan bli skadet, altså, det kan skje, altså Gulbrandsen, altså ting kan skje. Men jeg heller litt mot det samme, så jeg tenker det første utkastet nå, skal vi sette det opp med spisser i tankene da, på runde tre? Ja, jeg tenker det. Jeg synes det høres mest fornuftig ut, og jeg vil si, så som det ser ut i hvert fall i dag, da, med tanke på at ja, alle gutta er friske og raske, så er jo det vi mest sannsynlig heller mot. Ja, ok. Greit. Gi meg en spiller som du vil ha på laget. Det var Solfeit. Stemmer. Da tar vi på han. Jeg er helt enig. Han er dyr. Men når du tar straffer og har dobbelt i tre og Brann, i hvert fall jeg har Brann som sånn, ganske klink topp tre, hvis jeg skulle vurdert nå, så er de topp tre, og det er ganske sånn lite gap fra tre til fire i mitt hode nå. Hvis jeg skulle satt et tabelltips akkurat nå, så hadde rekkefølgen min vært Glimt, Molde og så Brann. Den skaden til Sivert, ikke til Sivert, Felix Solmyre, den er ganske kjip altså, for Brann, og han kan være ute en stund. Det begynner å balle på seg med sånn belastningsskader der borte, så jeg er... Den gjør meg litt sånn der usikker, for det blir mye nytt der. Så blant annet din tidligere lagkammerat vel? Kartum, eller var du i KBK? Ja, Kartum, jeg hadde en liten skummel plan med han, altså. Til, ja, vi skal ikke røpe prisen ja. Hans enda, men han det er en spiller. Ja, han er veldig aktuell for meg. Jo da, det kan vi gjøre, spillet er utenom min. Han ligger her nede, han til 6,5. Vi kan så sortere, i stedet for å sortere etter poeng i fjor, så kan vi ta sortere etter pris. Sånn. Det er en spill som er meget aktuelt for meg når... 6,5, samme som Holmyre. Ja, hvis Felix ikke rekker serieåpningen, han blir borte en liten stund, og det ligger an til at han starter første serierunde, så er han høyaktuell. Ok. Men nå er det min tur til å få inn en spiller, da. Vi tar anvær, og så tar vi protest og diskusjon når det kommer dit, og det tar nok ikke så lang tid, tenker jeg. nei, altså, det blir jo... Jeg bare holder noe, vi er inn på bra... Her så er det liksom Bård Finne skal være med. Det er ikke noe å tenke på. Han koster 11,5 millioner, og det er jo ganske dyrt, men det er fortsatt verdt det. Så med de kampene, Tromsø borte, Fredrikstad hjemme, og så dobbelt da med Viking borte, som lukter litt målerikt kanskje, og så HamKam hjemme, så det er bra nok. Det er ikke liksom perfekt, fantastisk program, men de to første kampene er helt greie, og dobbelen er ganske fin, så den er klink i hodet mitt. Neste spiller, Ramin, hvem vil du ha med? Skal vi gå til et annet lag, eller er vi på Brann fortsatt? Nei, vi får vel reise litt nordover. Han meldte at han var litt for dyr, men kvalitet koster, og jeg sa han, og jeg er jo helt enig. Det er JP Hauge. Ok, vet du hva? Jeg er faktisk ikke helt sikker. Så jeg vil at du skal vente med den. Oi, der er vi allerede på dilemma. Det var overraskende, eller? Var du overrasket nå? Ja, både ja og nei. Klink, liksom. Ja, jeg hører jo dette er klink når du tar så tidlig. Som meg, men for meg så er han det kapteinsemne når han er på straffer. Jo, jo. Men i hvilke runder da skal vi få opp kampprogrammet? Når er du ved kapteinene? Skal jeg bare få vekk den der, sånn. Når er du ved kapteinene? Første runde. Fredrikstad borte. Ja, jeg lever veldig fint med å ha en Felstad borte sånn i utgangspunktet, men det kommer jo kun an på om Gulbrandsen er med fra runde 1. Ja, ja, ok. Jeg ser den. Det. Men hvis, la oss si at du har begge, da, eller har mulighet til å ha begge,
så er det vel helt, altså det er ikke sånn at Jeppe Haug er noe spesielt bedre valg enn Gudbrandsen, om noe i det hele tatt. Jeg tenker helt kanskje Gudbrandsen har hatt over, ja. Nei, jeg hadde vært veldig komfortabel å... Ja, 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 nei, da tror jeg vi er bittert uenige. Så er det selvfølgelig at han får litt mer poeng på scoring og eventuelt clean sheet. Og han har jo også assistmulighet, så jeg hadde nok gått Jeppe Hauge over Gudbrandsen i serieåpningen. Runde to så er det hjemme mot Viking, der har det alltid blitt mål, men jeg har ikke noe problem med å cappe Finne hjemme mot Fredrikstad for eksempel. Selv om Fredrikstad er jo bra, solid lag, så har du mulighet til å gå Finne der, runde to. Jeg er spent på gressmatta i Bergen, runde to. Ja, fader, det er et godt poeng. Kanskje det klær det Fredrikstad egentlig, hvis det humper og spretter litt, altså. Ja, det, nei, men det er jo alltid fordel det, altså, for det laget som skal forsvare boks. Riktig. Okay. At bana er ujevn. Ok. Kan vi prøve å begynne å sette opp noen spillere til før vi tar Jens Petter Hauge, og så kan vi heller prøve å skifte ut litt etterpå og se hvilke konsekvenser det får å få han inn? Ja, ok, da er det din tur. Er det grei det? Ja, ok. Ja, det er egentlig deg da, men du, jeg sa veto, så jeg skal ha med Gudbrandsen. Ja, Gudbrandsen er jeg sikker på at du skal ha, så jeg er for så vidt enig. Det er sånn, det er runde tre, er veldig spesiell. Ja, for meg så er det sånn, hvis jeg skal ha Jeppe Hauge, så er det i tillegg til Gudbrandsen. Ikke i stedet for. Så vi kjører inn godeste Fredrik Gudbrandsen, hva er det han har nå? 5 mål på 3 Europakamper. Den scoringen nå sist, den var helt vilt bra. Helt vilt bra. Så han er i top shape, så han må inn. Nå er vi på Molde her. Er det noen flere vi skal ha fra Molde? Vi må jo ha i hvert fall 2 når det er en dobbel runde 3. Kristoffer Haugen er... Jeg tror ikke det er mange som hadde han mer inne på laget av aktiv spiller enn meg i fjor, så... Jeg trodde du forventet at jeg skulle si han, og det er... Ja, men jeg er enig. Tallene hans er... var langt, langt bedre enn Linnes sin i fjor, men Linnes hadde veldig gode tall året før. Haugen kostet 0,5 mer, men jeg vil ha han. Og så blir det jo selvfølgelig å følge med fremover om det blir sånn at han spiller venstre stopper en del. Nei, da er det jo aktuelt. Da går vi vekk fra det, men nå tar vi utgangspunkt i at han spiller venstre wingback, og da tar vi med han. Og jeg er helt enig. Så det er egentlig allerede nå, jeg tror det synes det begynner å bli litt vanskelig. Altså, når vi får fra Soltvedt, Finne, Gudbrandsen og Kristoffer Haugen. For meg er de liksom lockt så lenge det ikke skjer noe med posisjonsendring eller skader. Det er liksom helt udiskutabelt for meg. De 4 skal med. Så er spørsmålet den siste fra Molde. Hva tenker du der? Hvilke alternativer har vi som du tenker er ordentlig? Du har alltid muligheten å gå 2 bekker fra Molde. Men det virker jo ekstremt dyrt med tanke på 100 millioner, og du ser det laget vi allerede har satt opp til nå, koster jo en del. Ja. Ja. Okay, men det er jo første... Ja, det er jo første i mine tanker er jo Martin Lindnes. Ja. Kan gå ned til en stoppe på 5,5, eller hvis vi er heldige at Haugan er inne i laget, og det er noen skader, så kan han være 5-0, men... Jeg må nevne en spiller som jeg synes har sett ganske bra ut nå i Europa, og det er denne mannen her, Markus Kaasa, 7,0 midtbane. Det som er liksom greia med de Molde midtbane, at jeg føler liksom aldri at det blir noe sånn kjempemye poeng utenom Eikrem, og at det er liksom rotasjonsfare. Det er liksom det ene, men sånn magefølelsen min akkurat nå, så er det Kaasa fra midtbanen, selvfølgelig utenom Eikrem, som jeg liksom kunne tenke meg hatt da. Så... For meg står det mellom Kaasa og Linnes akkurat nå, hvis jeg skulle valgt. Da kan du få velge hvem av de, nå i første omgang. Ja, da blir det Klink Martin Linnes her. Ok, da kjører Martin Linnes. Da har vi egentlig fylt opp den... Fordi vi spiller med 3 bak, ikke sant? Vi kjører ikke noe dyrt på midtbanen nå. Vi får ikke... Nei, jakte oppside. Til... Nei, altså, jo. Ja, ja, men jeg er enig med hvis du tenker Espen Ruud, da. Så har Odd hjemme mot Haugesund, borte Sarpsborg, hjemme mot Sandefjord og borte mot Molde i dobbelen. Så det er 2 fine hjemmekamper der, og så får du den ekstra kampen mot Molde. Men igjen, den ekstra kampen mot Molde, hva skal vi forvente på en snitte på der? 2 poeng, for det blir fort ja, men, så, 2 minus 1. Og de 2 neste kampene er heller ikke fine. Man blir fort stakk med... Hvis man ikke er wildcard da. Ja, hvis man ikke er wildcard, så blir man fort stakk med Odd defensivt kanskje litt for lenge. Jeg støtter den. Kan jeg komme et 4,5 spiller som jeg liksom, hvis vi må starte han, så går det greit for meg, og hvis det skulle være noe skade, et forslag. Det er
Erlendal Reitan i Rosenborg, Sandefjord hjemme, Godset borte, Hamkam hjemme, Haugesund borte. Det er de fire første, jeg synes de er fine, og siste kampen også var han på høyre bekken, og da var det Ulrik Utgaard Jensen på venstre bekk som også gjør at Reitan kan gå litt fremover i banen. Rosenborg vant, var det 3-0 mot Tromsø? Det er et forslag. Har du noe andre du tenker på? Vi gidder kanskje ikke bruke så mye tid på 4,5 der som skal være på benken. Nei, men jeg synes jo det er en fin shout. Ja. Da bare gjør vi det. Han har vel aldri vært 4,5 før, men sånn er det når Rosenborg har gjort litt dårlig, og det er litt... han har ikke levert sånn masse målpoeng i siste, han hadde en sesong der det var veldig bra. Så, men det er en del billige forsvarsvalg nå. Vi har dratt ned prisene litt en del. Det er jo ikke clean sheet å få. Det er vanskelig å se de for seg litt serien, og da vil vi ha litt... da vil vi at det skal være litt utvalg, så man kan finne noen fine gullvarianter der. Også 4-0 kan være hva som helst. Jeg bare slenger inn, bare for å fylle opp forsvaret. Jeg går inn på KFUM. Ja, da var det en 4-0-spiller som spilte på søndag. Dagen før spillet lanseres, og det var... tidligere Stabæk Akademi-spiller Kristoffer Lassen Harrison, og han har til og med spilt spiss i tidligere karrieren sin. Han er noen midtstopper da, til 4-0, og han startet, så vi kjører inn han. Ok, da har vi forsvaret satt av min i første utkastet vårt. Det er Soltvedt, Haugen, Linnes, Dahl Reitan og Lassen Harrison. Det er nice. Det er dyrt, men det er fint. Skal vi ta keeper av min? Nå viste jeg selvfølgelig feil skjerm. Nå skal jeg vise en skjerm her, sånn kan... at alle ser det. Men keeper, da er det jo, er det liksom rett frem at man skal ha en som dobler da? At vi tenker Odd eller Hamkam? Ja, det er liksom nesten ærlig, er det ikke det? Ja, det er det som har vært det normale. Så funket det ikke sånn superbra med Sten Grytebust i fjor. Uffa meg. Det kan vi trygt si. Ja. Hva er alternativet da? Jeg har liksom... Jeg tenker at Bråtveit i 4-5 kommer til å fort bli verdier med tanke på altså hvor lavt Godset ofte forsvarer seg med de gode spillerne i boks foran seg, med en femme bak der. Men Molde borte i første kamp gjør det litt sånn, da måtte det heller vært sånn, kanskje man kan gå 2-4,5 og rotere, men det tviler jeg kanskje på at vi har penger til. Så hvem liker du best av André Hansen da, og Markus Sandberg? Jeg hadde vært veldig glad i André Hansen om hadde fortsatt med Paco, som forsvarte seg i den femmeren og var komfortabel med å ligge i den lave blokka en stund. Så akkurat nå så er jeg med på Hamkam-keeper og Sandberg. Enig. Jeg støtter deg der. Jeg føler ikke at noen av de er sånn kjempevalg selv med dobbelen, men det er kanskje marginalt bedre enn å gå noen uten dobbelt, så... Det blir liksom ikke feil. Det som er fint med keeperen er at de kan jo tape 4-1, og han kan få såpass mye redninger at det blir liksom litt poeng uansett, selv om de møter veldig gode lag i starten. Så jeg støtter Sandberg, så den er jeg med på. Vi kan bare legge på en 4-0 foreløpig. Det kan jo selvfølgelig være andre keeperen, Sander Østerath, eller vi kan bare gå en annen, så vi ikke blokker i tilfelle vi vil ha en formspiller fra Hamkam inn i dobbelen. Jeg tenker kanskje det er lurt, bare i tilfelle. Så kan vi jo bare gå, hvorfor har vi en spiller fra? Hva med andre eller tredje keeperen til Kristiansund, for eksempel? Tredje keeperen? Adrian Sæter. Adrian Sæter. Da har vi 40 millioner av min på 6. Adrian Sæter, vet du. Tredje keeperen til KBK, han kan få sitte på benken vår. Ja, det er fint ut. Ja, du kjenner det, selvfølgelig. Vi må jo i hvert fall fylle opp med de gutta som du kjenner, hvis de skal være døde på benken uansett. Det er jo klart. Ja, det er viktig med god stemning, selv om man er død. Ok, da har vi 5 midtbaneplasser og 1 spissplass, og vi har 40 mil av min. Det blir tight. Kan vi ta det, skal vi bare ta den siste spissplassen, og så kan vi eventuelt endre hvis vi ser at vi får mer eller mindre penger å rutte med. Ja, nå er jeg spent på hvilke alternativer ser du på der på topp. Nei, den første jeg tenker på er målpål. Det er Pål Kirkevold. Han er fortsatt... Han var en målskårer. Han slo en rekord i Danmark, men det begynner å bli en stund siden. Det var 2017, da han skårte... Jeg kommer ikke på hvor mange antall skåringer det var på radet. Men han har egentlig en nese for mål, så føler jeg han ikke har fått helt uttellingen han burde og kanskje fortjent. Veldig god banespillet. Har tatt straffe i preseason, så det blir ekstra spennende å følge med på
HamKam sine straffskyttere hvis de får noen flere før sesongen starter, men han er først jeg tenker på 86-0. Ja, det er et godt alternativ. Det er jo ikke noe at det renner inn mål fra han. Vi kan vel kanskje håpe på hver fjerde kamp i snitt eller noe i den gata der. I hvert fall uten straffer, så tror jeg i hvert fall ikke jeg tør å håpe på noe mer. HamKam er ikke et lag som skårer veldig mye mål. Han er jo en spiller som de gjerne spiller opp når de kontrer feilvent, dropper litt ned, holder folk feilvent, og så er det Mava og de andre som på en måte skal stikke videre. Men ja, når det gjelder straffesituasjonen, så er nok Henrik Udahl førstevalg, men han er ikke inne i elveren til HamKam akkurat nå. Og så er det spørsmålet om det er Skjølstad eller Kirkevold som er nummer to. I fjor så var det Skjølstad, men vi vet ikke om det er hvem av de det er nå. Og jeg tenker, når han har satt en, er det ikke litt sånn typisk at trenere da tenker at ok, nå har du skårt på forrige godfølelse, da får du ta igjen. Spesielt når det er en spiss. Det. Det er jo spilleren du, ja. Mest, ja, du ønsker skal score og komme i den flyten. Og Skjølstad sliter jo ofte med kroppen, og han har gjort det i preseason i år også. Så jeg skal ikke se bort fra ja, at han målpål fortsetter og er på straffe til han eventuelt misser en eller to. Ok. Men har du noen andre kandidater? Du er jo veldig glad i typ, sorry Diarra. Diarra. Nei, jeg føler ikke at kampene på en måte er Tromsø borte i runde 3, Lillestrøm hjemme i runde 2, Odd borte i runde 1, trenger ikke være så dumt. Jeg er ikke helt der. Nå koster den 6,5 i år, og så har du målpål på 6 blank. Altså det ene er jo, skal man gå en dobler? Fordi hvis du ser på de som dobler, så er det jo da det er jo Moses Mava og Paul Kirkevold. Mava er da 5,5 og Kirkevold er 6. Kirkevold er nok en ganske sånn safe 90-minutt spiller, tror jeg. Og Mava er kanskje ikke det, selv om han har spilt det veldig mye i den Haugesund-kampen på søndag. Kampene til HamKam er da Rosenborg borte, Brann borte. Altså, normalt så er det jo 4 poeng, men hva tenker du om de kampene isolert sett? Kan det bli noe, kan HamKam score mer enn ett mål i de to kampene til sammen, liksom? Eller hva? Jeg vet ikke. Nei, HamKam, det er som først og fremst i dødballene. Du husker jo kampen fra i fjor mot Bodø/Glimt, da skårer de mye på 3 dødballer, men det er noe de klarer å mobilisere og lage ordentlig trafikk i motstanderens bokst på dødballene, som er liksom forsen deres nummer 1. Der, man husker når man er på Briskeby og det blåser litt og publikum begynner å fyre litt, og hver gang de får satt opp et langt kast eller dødball, så er de sånn, spissene må hjem og jobbe i egen boks. Og du ser det, de nærmest bare får vann i munnen og blir bært frem av publikum, og du vet at nå er muligheten vår der. Sånn, de må klare å mobilisere og få til den stemningen. Og så er det jo et tøft program, men i hvert fall 2 av kampene mot Brann og Molde, men jeg mener det er muligheter for spesielt mot Koffa og Rosenborg, og faktisk ha en del banespill også. Og kan ligge, det er 3 bortekamper kanskje på de første 4. Dødballer. Ja. Jeg ser noen muligheter, men vi er jo liksom, det er grunnen til at disse spillerne er priset til 6 millioner og, ja da, det er det. Og typ 5,5. Det er ikke at de skårer mer enn hver 3,5 fjerde kamp maks. Ja. Men du synes det er verdt 0,5 opp til Kirkevold, sånn akkurat slik du tenker nå? Ja, hvis jeg virkelig, helt klart. Okay, greit. Da ser jeg muligheter da, men dypere. Jeg så litt på Odd her om dagen. Da var det 1 mål og en assist til Torgeir Børven til pause. Jeg liker det programmet, altså, det må jeg si til Odd. Altså hjemme mot Haugesund. Haugesund som skal presse høyere, frispille mer. Haugesund hadde ganske mange småstygge brudd mot HamKam på søndag. Jeg tror det kan være en fin kamp for Torgeir Børven. Borte mot Sarpsborg, det er målet begge veier. Da vinner vel Sarpsborg 3-2 eller et eller annet sånt. Så den er ikke så dum. Sandefjord hjemme er jo fin kamp for Odd, og selvfølgelig Molde borte i dobbelen ikke bra, men han får jo 2 poeng uansett. Og så det er det at han koster mer, han koster 1,5 million mer enn Kirkevold, og vi vet ikke om han tar straffer. Det kan være Ruud at han fortsetter å ta straffer, eller det kan være Torgeir Børven, det vet vi ikke. Så med tanke på at det er en spissrush, så liker jeg litt mer den der at du har en hjemmekamp mot en nedre halvdel lag, og du har en spiss som er liksom målsnik mer, så jeg foretrekker jo Børven. Det er bare det der, det er 1,5 millioner, så jeg vet ikke om det går opp, på en måte. Det jeg føler er, om vi kanskje skulle tatt den litt senere, den siste spissplassen, for det kommer jo an på litt hvor mye Bodø/Glimt-gjengen spiser av budsjettet vårt.
Ja. Jeg ikke komfortabel med å gå Bodø-Glimt fritt lag. Fordi de ikke spiller dobbelt i tre. Da blir det mye fem og fem og en halv og sånn. Men ja, ok. Ja, da må vi nok ned på Mava Kirkevold. Da er vi, det er jo null sjanse på at vi får til Børven da, hvis vi skal ha en Bodø-Glimt-spiller, tror jeg. Men det finner ut da. Vi kan godt gå til midtbanen. Bare er det noen single gameweek spisser som kan være fine i første tre? Som ikke er dyre? Det. Jeg sliter med det. Tromsø har en blank i runde to. Sandefjord har en blank i runde to, med tanke på Rud Tveter der. Jo Inge Berget er for dyr. Nypan, han er ikke spiss i spillet, men hvis Ole Sæter fortsatt er ute, altså jeg bare, det kampprogrammet der til Rosenborg, Nypan hadde altså en scoring og to assist til pause mot Tromsø. Tromsø var bra defensivt i fjor. Så det er Sandefjord, Godse, Hamkam første tre. Ei, det er ganske spennende altså, det må jeg si. Men andre billige spisser, det er liksom, skal du gå på Koffa da, på Nunes der til 5,5, fordi jeg har Hamkam hjemme, KBK borte, Godse hjemme, veldig fint program, men da går jeg heller i Kirkevold eller Mava, bare for å få den ekstra kampen, altså. Så, nei, jeg føler det står mellom de tre, altså, som vi snakket om, som har dobbelt. Ja, hvem er det du lener deg mest mot? Jeg har mest lyst på Børven, men hvis vi ikke har råd, så har jeg mer lyst på Kirkevold enn Mava, fordi jeg har lyst på 90 minutter og en sånn 50% sjanse å straffe. Det, Mava. Det som er fint med Mava er at han er kontringsspilleren der, og de kommer til å bli presset veldig lavt mot både Brann og Rosenborg, sånn at Mava er jo på en måte den direkte trusselen med en gang de vinner ball. Så jeg synes ikke det er så dumt så lenge, hvis vi ser mot seriestart nå at han bare starter hver eneste treningskamp og spiller 75 hele tiden, så da føler jeg at det er en veldig åpen diskusjon om hvem av de man skal ta, og da kommer det litt an på hva man har råd til. Men jeg tenker vi må komme oss nesten videre fra den her. Ja, vi må da, men vi må da. Vi må da. Ok, midtbanen. Her synes jeg det er, jeg synes det er kjempevanskelig, altså. Kan du bare scrolle ned på midtbanen? Vi kan godt prøve å få inn en glittspiller, bare for å starte der, altså. Og så se hva vi må gjøre. Ja, der ja. Ja, min midtbanen til Glimt, eller midtbanen på skjermen her? Nei. Jeg har bare sagt at du så noen på skjermen. Ja, sånn, ja. Nå kan det gå litt ned her. Hvis vi får midtbanen til Glimt her, så er det jo da Hauge 11,5, Grønbæk 10,5, Evjen 10, Saltnes 9. Det er jo de fire som er aktuelle da. Nå er jo, ja, vi får se. Saltnes må jo være klinkelaget for at det skal være aktuelt selvfølgelig, og det kommer litt an på skade på Fet, hvor lenge han er ute. Men du vil helst ha Hauge, fordi at du føler at da er det, sånn at du heller vil kapteine han enn Gullbrandsen finner i runde 1 og 2. Ja, det er ikke at jeg må kapteine, for jeg tror de fleste er sikkert kommet til å gå Gullbrandsen når han har vært i den knallformen han er. Men det er jo det at jeg tror at Bodø-Glimt kan rulle opp en del fine angrep og score dem det målet de trenger i første gang, så tror jeg kampen kan fort åpne seg. Okay. Og Freistad har hatt mange gode treningskampen, men det er noe annet å møte Bodø-Glimt. De er et hakk over, ja, alle andre enn kanskje Molde. Og det er sånn nytt tempo for et lag som har kommet fra Obos-ligaen. Jeg tror dette er en helt brukbar egentlig kamp for Bodø-Glimt. Det kommer til å være en fantastisk atmosfære på Freistad stadion. Dette tror jeg kommer til å kle bortlaget veldig bra, for Freistad kan ikke bare ligge lavt heller. De må ut og showe litt. Vi kan ta en Hauge. Men jeg tror ikke vi kommer til å få det her til å gå opp med de to Vigbekkene, pluss Finne og Gullbrandsen, men vi kan prøve. Er du villig til å gå ned til Grønbæk, liksom, hvis... Ja, hvis det er det som må til, for å... Det er mest... Hvis det blir vanskelig. Det er ikke komfortabelt med at vi har null Glimt. Ja. Da må man gå wildcard i fjerde, og så tror jeg man mister en del poeng på den reisa til runde tre. Nei, jeg ser den. Nei, du er jo inne på noe. Ok, vi prøver med Jens Petter Hauge. Jeg har tenkt på noe i stad, mens jeg drev å rigge opp her. Det er at jeg har lyst til å ha Solomon Owusu på midtbanen til 4,5. Med tanke på dobbelt i runde tre, og at han er klinkelaget 90 minutter, og kan til og med ta noen frispark. Sånn skuddfrispark. Er du enig i den, eller? Som den femte på midtbanen, men som vi kan bruke i dobbelt. Den er, høres veldig fornuftig ut. Den er ganske fin, altså. Jeg tror han er ganske klink i hodet mitt. Og så har vi da fire stykker. Hvor mye har vi en av budsjettet nå? Vi har bare 24 millioner.
Så ja, vi har 6 millioner per spiller i snitt da. 6 ganger 4, ja. Så vi må holde oss litt nede her nå. Da skal vi gå på midtbane, sortere etter pris og se på maks 6,5, bare for å se om vi finner noe. Ja, jeg første jeg tenker her er Sander Kartum. Okay. Men vi kommer til å sitte med mer informasjon når det nærmer seg. Ja da. Men hvis jeg hadde sagt at han starter... Kan det være Vassberg som blir første valg? Det kan ikke bli Vassberg, altså Kniklas og han Kornvig som starter, ikke sant? Det er ikke, jeg føler ikke... Jeg har lyst til å vite at han er klinkelaget før det er aktuelt, da, men nei, han kan være en sånn placeholder for oss nå. Bare for å ha han inne. Nei, jeg tenker hvis du er sikker på at hvis du hadde hatt laget til Brann og han starter, hadde du hatt han inne? For Niklas Vassberg kommer aldri være til å starte første serie. Men da må jeg føle at han er klinkelaget videre også. Nei, det som er sikkert er at vi kommer til å vite hvor lenge... Vi kommer til å vite sånn cirka hvor lenge Felix von Myhre kommer til å være borte med growing... growing injury, vet du... mistet jeg hva det heter igjen nå, Pussy. Gilmore's growing. Ja, det husker jeg ikke. Ja. La oss kjøre kartene da, men det kan jo bli Vassberg, det kan jo kan at det blir Ulrik Mathisen også eventuelt, hvis han fortsetter å spille. Ja, Vassberg blir nok ikke, men ja, det kan fort bli Ulrik Mathisen. For din del. Det ble noen ganger i fjor, men kartene har vært god i oppkjøringen så langt. Jeg er nesten helt sikker på at han kommer til å starte den første kampen. Mm. Et alternativ da, sånn som jeg er å liksom droppe Linnes, gå til en forsvarsspiller hos Brann, der. 5,0, og så gå Kåsa på midtbanen i stedet for. Hvis man ikke føler det er noe bra på midtbanen fra Brann. Det er en mulighet. Men vi gjør sånn her nå. Da har vi brukt, nå har vi et sånn typ 6, 6, 5,5. Hvis det er, hvis det er den siste spissplassen skal være Kirkevold, så har vi 6 og 6, 6 og 5,5. Så vi må i hvert fall ned på 6 blank her nå, Amin. Og nå er vi på en måte... Ja, en single game week spiller som er levert nå. Så har jeg bare nå. To spillere som jeg tenker kan være aktuelle. Til hvilken pris er du på nå? Mm. Nei, nå er vi på 6 blank eller 5,5. Og jeg tenker ja, litt på den, en, sånn en som har gått... Da tenker jeg kanskje Filip Jørgensen kan være noe. Med dobbelt i runde 3 der. Og så Haugesund, Sarpsborg, Sandefjord, Molde. Han har kostet 6 blank. Det er i hvert fall en mulighet. Jeg vet ikke om det er en bra mulighet, men det er en mulighet. Den avslutta jo podden vår i fjor, så det burde nesten vært med podden vår, sier jeg. Det er Twitter Space nå med den diskusjonen vi hadde på introen her, så han må nesten med han. Venn av podcasten. Ja. Jeg synes han er ikke også... Men jeg tenker jo, det er egentlig utgangspunktet er bedre shout enn Kartum, altså. Ja. Ja, Jørgensen. Ja. La oss kjøre inn Jørgensen. Også, men det kan at vi kan ha begge. Skjønner du? Vi må ha fylle opp den midtbanen. Vi har jo 4,5 der, så vi kan ha begge. Men greia ja, okay, nå fordi... er at nå har vi penger igjen til 1,5,5 og 1,6. Så enten så må vi ha Mava til 5,5 og midtbanen til 6. Så vi har midtbanen til 5,5 og Mava til 6. Eller... Ok, hvis jeg spiller opp, jeg spiller mot Kartum nå, som har vært overraskende god i preseason, fordi de ikke har hentet en ny spiller i rollen. Det er jo Simon Tibling. Han har vært ganske god i den tida nå. Ja. Skåret 3 mål. Sarpsborg, han spilte tieren. Viking borte, Odd hjemme, FFK borte. Og så har det Koffa der i fjerde. Den er fin. Nei, for de har en sånn brukbar terminliste. Nei, han er jo det per i dag, og så ligger det ikke an til at de skal hente en tier av de har hentet en keeper nå, og så er det klubben ute til en midtstopper nå. Så som det ser ut i dag, så kommer vi til å hente en ny offensiv midtbanespiller. Okay. Og i dag så er han er klink liksom der, da. I dag. Men vi vet jo aldri for sikkert hva som skjer neste uke. Men vi kommer til å se bildet etter hvert. Men hvis det fortsetter sånn, så tror jeg han kan være et spennende valg så lenge han er inne på laget og spiller med selvtilliten han gjør nå om dagen. En shout til. Lillestrøm vant 3-1, var det vel, mot Koppa. Og Henrik Skogvold var banens beste på venstrekanten der. Han koster 6,5, er midtbane i år. Men han er jo litt dyr, da. Altså, da må vi på... Nei, vi får ikke det til å gå opp, vi. Faktisk, så det er bare å glemme. Men, ok. Men vi kan ikke gå på 6,5, Amin. Det er jo Tibling også. Så vi må komme oss ned på hvert fall
Skal vi ta Kirkevold? I så fall så må vi finne 5,5 midtbane. Eller så må vi finne... Ja, jeg vil gjerne... Jeg kan godt tenke meg Kirkevold inn på det laget. Ok, da tar vi Kirkevold og så... Så vi finner den da. Der er Kirkevold. Ok, da må vi lete på First Price hylla. Det er veldig rart å se et lag... midtbanespiller. Et lag uten... Altså et lag jeg er delvis med på uten noe glimt omtrent, altså... En glimt, det er så lite gult. Føles som om man må wildcard i runde 4, altså. Det ser nakent ut her. For min del, altså. Jeg liker å se gult, gult, gult. Midtbanen er liksom, siden, altså. Jeg jobber for å få dem på rekke også. Det er ikke krutt, altså. Du vet, jeg er såpass overtroisk at jeg føler at de står sterke ved siden av hverandre. Ja, du skal... Så jeg driver å styre ut og inn etter på substitut. Ja, ja, i spillet, for at jeg vil ha dem på rekke og rad på midten. nei, men vet, sånn som programmet er nå, så hvis du skal få det på lineup, så er det rik onkel runde 3. Og det trenger ikke være håpløst. Det altså, men da kan du gå all in, da kan du ha 3 glimt fra start. Men da er det fortsatt en gnagsår du har ut sesongen med å finne perfekt timing for spiserush. Siste runde da, da renner inn mål, da finner du i hvert fall noe som er bedre enn Kirkevold, men jeg synes fortsatt spiser du får en dobbelt, du får en dobbelt med Finne og Gullbrandsen. Den er sweet. Ja, ok. Nei, skal vi finne den siste midtbanespilleren? La oss finne midtbanen til 5,5. Nei, jeg kan garantere at ikke her blir laget vi ender opp med, men vi er nok innom noen interessante temaer. Skal vi se, 5,5. Altså... Jeg bare vil ta det opp, fordi Kjærgaard er han som er høyest på midtbanen til HamKam. Fordi når de forsvarer seg, så er de gjerne i en 5-4-1. Og da går Mava ned på høyrekant, og jeg tror Kjærgaard går til venstre da. Men han er høyest i banen av de midtbanespillerne. Det var jo da Kurtovic og Onsruvel som spilte på søndag. Og da synes jeg han var liksom tettest på spissene. Jeg synes også han er den beste spilleren av dem. Koffa borte, Moldehjem, Rosenborg borte, Brann borte. Det blir jo fort 4-2-ere da, men, og kanskje gult kort. Men det er en mulighet bare for at liksom, du har den ekstra kampen, så det blir på en måte matematisk, så trenger det ikke være så dumt. Men det er en mulighet. Det er det. Vi kan bla litt nedover, da kan du si stopp når du ser noe som du tenker kan være interessant her da. Jo, da er det jo å titte, men jeg føler ikke jeg ser noe... Rask. Ja, han var jo veldig offensiv og fin på det intervjuet. Men det er liksom ikke helt det klippet var kjempebra. Han sa at han skulle slå oss hvis ikke vi velger den, så kanskje vi må gjøre det. Se på kampene da, første 3, det er jo kjempefine. HamKam hjemme, KBK borte, Gods hjemme. Det blir ikke så veldig mye bedre enn det. Det trenger ikke være så dumt, altså. Altså, han er ikke... Nei, men han er liksom jeg synes ikke den er dum, for da har du i hvert fall en langt, som måtte ha de frisparkene og straffene. Ja, jeg tror jeg er enig i det. Ja, det er han som appellerer mest til meg. Jeg prøver å titte rundt her nå, altså. Mats Møller, der de er han. Kanskje tilbake til landslaget, så god han vært. Ja, jeg synes faktisk ikke den er dumt i hele tatt, selv om han spiller dypt i Rosenborg-spillerne her. Skal vi se her da. Nei, Godse-spillere, nei. Nei, jeg tror vi bare går Robin Rask, ja. Gjør vi ikke det? Jo. Da blir han fornøyd. Får en hyggelig melding, vet du. Nei, men det er jo fortjent også med tanke på, ja, vi ser det utvalget her. Han er den skumleste spilleren her. Ja. Vi tar ikke og melder inn og styrer her nå, for vi sitter på søndagskvelden vi nå, og det her er bare en sånn beta-versjon av spillet før det kommer ut. Så jeg vet ikke hva som skjer hvis jeg trykker melding inn. Men det her er jo laget, da. Amen. Da kan vi ta det... For lytterne, kan ikke du kjøre gjennom laget og si hvem som på en måte i utgangspunktet skal være på benken og hvem som skal starte, så kan ta de 11 som skal være 11-eren først, og så benken etterpå? Da velger jeg på vår vegne å benke Adrian Sæter. Snill gutt, fin fyr, men det blir Sandberg fra start til 4,5. Joakim Soltvedt, 3 kasser så langt i preseason er på straffer til 7. Sterkt å komme opp i samme pris som Kristoffer Haugen, som for øvrig starter ved siden av Soltvedt, og Martin Linne som tredje forsvareren. Jens Petter Hauge på midten, sammen med Kartum Jørgensen.
Ja, jeg tenker jo Robin Rask her. Ja, men det ikke sånn... enig. Ja, vi har ikke runde tre. Nei, nei, det, det akkurat det, men ja. Og uansett, de tre på topp, det blir jo Bård Finne, Fredrik Gulbrandsen og Målpål Kirkevold. Det ikke så dumt det der, altså. Da har vi... Da har vi Reitan på benk der, og så har vi Lassen Harrison fra Koffa på siste benk der, tredje benk. Den er ikke så dum, da. Det jeg føler liksom svakheten her er midtbanen etter Hauge. Rask føler jeg på en måte egentlig er ganske fint, sånn 5,5. Det er de, og Owusu, kan vi spille i dobbelen, får vi i hvert fall 4 poeng. Men det er den der Jørgensen-kartet, men der føler jeg sånn, vi har 2 uker på oss, det kommer til å dukke opp noen gode sånn 5,5 til 6,5, kanskje 7. Valg som vi føler at, oi, han er verdi i starten her. Det kommer til å dukke opp. Ja, så, jeg er helt enig. Jeg er bare spent her, på altså. Hvem. Og, nei, det skjer jo hver sesong, det. Så var vi heldige i fjor med at vi ikke gikk på en sånn ordentlig blundre, for vi brukte masse tid på dette her, og passet på at vi beskyttet de spillerne med, som hadde synssyk oppside, med at vi hevet prisen dem, slik at det gikk i det samme sporet som Evgen og Krepin Diatta, Braut Haaland. De var jo nærmest gratis. Det var jo, husker du, Sæter også til 5,5. 5,5, 5,5, ja. Vi har satt Viku til 5,5, tror jeg. Vi fikk jo prisa opp blant annet Bonsuba. Ja, Bonsuba, hva hadde vi på 7 blank? Han var steingod. Det ble jo målpoeng, men ikke, kanskje ikke sinnssykt mye, men han var knallgod. Ja, han dro jo men nei, ut et ja, men, halvt ja, men, for jeg tidlig med fansene. Jeg synes det ser du? Ganske bra. Jeg synes som første utgass er ikke det her dumt, altså. Jeg tror i hvert fall at de, jeg føler meg som Gulbrandsen Finne kommer til å være i laget mitt. Det er jeg nesten helt sikker på. Owusu på midtbanen føler jeg meg ganske trygg på. De 4 andre på midten er jeg ikke trygg på. Jeg kommer til å ha Soltvedt. Jeg kommer til å ha en av vingbekkene til Molde. Så litt sånn hip som hopp. Det er liksom, det er det eneste jeg føler meg sånn, akkurat nå tenker at det skal mye til at det endrer seg. Resten er ganske åpent for meg, og en variant jeg kan komme til å gjøre her da, for nå har vi 0,0 i bank. Det er, det ene er å gå fra Jens Petter Hauge til Grønbæk, og så Kirkevold opp til Børven, og så må jeg finne 0,5 fra kart eller Jørgensen eller et eller annet, og det kan være noen type at jeg tar Linnes til, det er egentlig at jeg går, ja det tror jeg at jeg gjør, skal vi se nå, Kirkevold, i stedet for Kirkevold, Torgeir Børven, i stedet for Hauge, Grønbæk, i stedet for Linnes, så går jeg kanskje Seri Larsen hvis han er 100%, et eller annet sånt fra Brann, og i stedet for Kartum, Kåsa. Det går opp, det er jeg ganske sikker på går opp, og hvis jeg har 0,5 til over, så kommer, kanskje jeg kan ta en keeper til, sånn at jeg kan rotere med Bråtveit eller noe sånt. Ja, for historisk så har jeg vært glad til å ha den 0,5-bufferen på begynnelsen. For, på grunn av prisoppganger? Ja, det er veldig volatil på begynnelsen, og jeg synes det er... Ja, det gir meg en god følelse å gjøre tidlig bytter, fordi jeg er redd for en oppgang. Og da synes jeg det hadde vært gull verdt liksom, over tid, spesielt med å ha den 0,5 i bank, som ofte ender opp i ja, 0,4, fordi du ikke traff på en eller annen første runde... En eller annen spill som presterer, og du hadde jo Christian Eriksen senest i fjor, husker du det, da han kom rett opp, eller var det året før, jeg, og startet av det 11 i første serien. Ja, i Hamkammer, mener du? Ja, ja. Ja, ja, mot Lillestrøm. Ja, det blir noen sånne hver gang, og så har du lyst til å hoppe på en båt, så har han gått opp 0-1, og så føler man at man ja, henger litt etter fra start på grunn av at man har brukt opp alle, brent alle casha. Jeg tror vi nærmer oss å være i målet, altså, men jeg tenker at vi skal la det ligge her vi har nå. Vi har i hvert fall laget et første utkast, som vi er sånn, ikke helt enige, men vi er liksom inne på noe, og så kommer det spennende å se. Vi må nesten ta skjermbildet her, og så dra det fram når vi sitter der og lager den siste episoden før seriestart, og vi på en måte, det her er liksom våre siste tips, det her antagelig sånn laget vårt blir. Hvor mange av de her tror du at du kommer til å ha i laget ditt. Det er 15 ja, spillere. Med spissrush, med spissrush-plan så blir det nok Finne, Gulbrandsen, Soltvedt, ja, mest sannsynlig Kristoffer Haugen, men det blir jo den scenen om han blir wingback. Men antatt han spiller wingback, så blir det de 4. Mm. Sandberg, altså.
Ja, Sandberg i hvert fall den som nærmest av de andre. Hvis jeg er som best of the rest, så ja. Er det Sandberg. Owusu er klink hos meg, men det er liksom ikke en som skal spille. Men jeg tenker at han kan spille runde tre. At han er liksom bare så... Jeg tror han er kjempefint i 4,5. Jeg tror han kunne ha vurdert han uten dobber nå. Tenker jeg da. Og så er det... Så... Kartum eller ikke Kartum, det er ikke jeg så glad i den første kampen hans. Men jeg har jo lyst på... Trippel, det kan jo fort bli Ulrik Mathisen eller en annen spiller. Jeg har lyst på en tredje brandspiller. Ja, ja, ja man, jeg føler man nesten må ha det med tanke på programmet der. Men vi det går an å starte med to da, og så hoppe på den som ser best ut. Hvis du ser, noe som, hvis du ser en midtbanespiller som har veldig fine to kamper i starten, så kan du heller se han. Men det er det der å la, spare opp et bytte, da er det bedre egentlig bare å starte med en, så får du heller bytte internt. Bytte fra Kartum til Ulrik Mathisen, eller bytte fra Kartum til... Ja, blir det garantert et eller annet mellom rundene også. Noe skjer. Ja, det er lurt å planlegge at man ikke må gjøre bytte til runde 2, så man kommer inn med to bytter inn i runde 3 med dobberen, så man kan gjøre noe. Fordi at det skjer jo et eller annet, en skade eller et eller annet skjer. Det er alltid sånn. Jeg er på tide å runde av da, Amin. Så jeg bare gleder seg til ukene fremover med treningskamp og grubling og 114 skjermbilder på telefonen min med forskjellige utkast som jeg tenker, aha, nå har jeg det. Og så har jeg det ikke, men... Det er veien til det endelige sluttproduktet. Så, ja. Nei, takk for at dere hørte på alle sammen. Følg oss på Twitter, @tokapteiner. Følg Amin, @askaramin. Og meg, Dagfinn Thon, @d_Thon. Og så, har du noen siste ord, Amin? Ja, du skulle gjerne spørt meg om disse brillene, for jeg lurer på om folk tror jeg sitter med solbriller inne. Ja, jeg synes du ser som en jækla inne. Superstjerne. Jeg vet ikke hvorfor jeg bruker dem. Er det sånn, er det det, du ser hvis jeg gjør sånn her nå, så ser du at det lyser blått, det er fordi det er sånn blålysgreie, men har du skadet øye, eller? Nei, det er blålysbriller, men de pleier å være oransje, jeg har ikke sett de blanke før. Ser du det her? Så nei, det er jo rett og slett for å øke søvnkvaliteten og gi signaler til øyet at det er snart leggetid, det har jeg brukt i mange år og kommer fortsatt, jeg bruker det nå, som du ser, så da ser jeg ikke som jeg ser kanskje ut som rapseren som du sa, men... Det er derfor du fortsatt spiller fotball aktivt og... Ja, du blir jo nei, fortsatt spillet. To 10 år i toppfotballen, på grunn av de brillene. Ja, nei, man har masse vaner fra gammelt da, så de klarer ikke å slippe ennå. For det er kun derfor. Så er det mysterieløst for de som eventuelt skulle lurt på det. Jeg tenker bare at du har veldig høye tanker om deg selv. At du kommer og tenker jeg må være litt sånn, too cool. Neida. Det er bra. Du ser proff ut da, du ser som en eller annen sånn popstjerne. I hvert fall når jeg så det først, før vi gikk live og kom og bare, så jeg bare, og så med de proppene i øret, liksom. Jeg er ikke popstjerne ennå. Homer Simpson. Nei. Homer Simpson. Nei, men det er bra, Amin. Vi lager innhold igjen om ikke alt for lenge, og så kan vi jo legge ut noen smågreier. Altså, får du noen geniale ideer, Amin? Får du et lag eller noen spillere du liker, så er det liksom, filmer du deg selv bare, og så legger du det på Twitter, på kontoen vår. Så kan vi holde litt sånn jevnt og gående litt innhold, og så skal vi, jeg skal oppdatere når det blir liksom ting som skjer i treningskampen, om det er skader eller spillere som blir flyttet out of position og straffer og den biten der, så det er bare å følge med på to kapteiner, skal dere få den informasjonen dere trenger inn mot seriestart. Så. Da, Amin, runder vi av. Jeg er ikke god til å runde av, for det sklir alltid ut, men vi har holdt oss under en time. Det var liksom det første vi sa, vi må i hvert fall holde oss under en time. 3 kvarter er greit. Så... Jeg vil si at vi klarte det i terningkast 3-4. Ja, 3-2. Okay. Vi er litt over. 3-2. Altså. Okay. Det er ståkarakter i hvert fall. Ja. Det er bra. Da sier vi adjø. Følg med på Twitter, og så prates vi igjen om ikke alt for lenge. Kos dere med å lage utkast. Vi ses. Adjø.